Good morning, soulmates. Today we're hanging out with the Norwegian artist Kaveh, and he's freaking good. I kept his song with me when I went to Hawaii and listened to a lot of his songs when I was doing hikes. So it's cool to finally meet him. So today's gonna be just me following Kaveh and see what Kaveh is up to in Oslo. Ja, altså, du er et friskt, deilig pust i deilig, norsk rap. Like. Virkelig, jeg liker det. Liker måten du rapper på. Synes det er nydelig. Kaveh er flink til mange ting. Er det noe med Kaveh som du på en måte har tatt til deg og har lyst til? Og, jeg vet ikke, verdier du har lyst til å adoptere fra Kaveh? Måten han opptrer på synes jeg er veldig, veldig fet. En beat fra LimeWire, og så bare rappet man inn i mobilen, så tok man det opp, og så løp jeg ned til nabolaget. Og bare, hei, hør da, gutta, sjekk meg ut, liksom. Og de bare tok seg tid til å høre, og jeg bare, hei, faen, stemmen din er rå, for du er flink, ass, Kaveh. Så det var der liksom, det var fundamentet. Så eskalert. Mama, I'm a rolling stone, yeah, yeah. Rett øst for Akerselva ligger Grünerløkka, Oslos beste østkant. Tidligere lå det her vidstrakte jorder og enger som tilhørte gårdene Øvre og Nedre Foss. Foruten noen få møller og sagbruk langs Akerselva, fantes det nesten ingen bebyggelse her. Pleide hate å se faren min blant folka på tribun. Skal vi gjøre noen... Kan du noen triks da? Oi, det er lenge siden da. Benken har sin rolle. Ok, så jeg var nettopp grunnt, så laget mitt skorte. Faen ikke. Hei, den benken der var klein. Men samme jævla benken der var med på form med meg. For jeg lærte meg å kjempe for å ta noe. Ikke gi meg før jeg har den. At man noen ganger burde finne styrke i noe annet. For jeg kunker du lobal som de beste blokka. Men ser du meg i dag, ser du meg bare fortsatt. Jeg er samme gamle kål som dreit seg ut på scenen, sant? Jeg er samme gamle kål med jævla store nesa, sant? Og vi møtte veggen i det vi la fotballen. De sier for svært få av oss visste hva man egentlig skulle med livet. En kompis kriminell, han andre valgte studier. Og akkurat det er grunnen til at løkka skapte et vidt under. Introdusert ikke så verdener. Ser noen forskjell på han gatte smart og han lærte. Og vet jeg ikke har ringt deg opp på flere år. Men i hvert fall hjertet står. Så brorsen han sier meg far du dveler far. Jeg har ikke glemt noen, ikke engang tenkt tanken. Jeg har bare vært for opptatt med å putte oss på kartet. Så denne går til løkka. Yeah. For denne går til løkka. Denne går til løkka. Med denne opp på min by. For nabolaget som har min rik. For de vet. Denne går til løkka. Alle hendene opp på din by. For nabolaget som har min rik. Og de vet. For du løfter meg da jeg vant. Yeah. Smellet mitt før det små. Legg din økse fra deg og ta ryggsekken frem. Hun er hjem, hun er hjem. Mørjom. Alright, guys. Ta ryggsekken frem. William. Me and Kaveh, we just spent a couple of hours in the city. And now we're going to the studio, right? Yeah, yeah. Yeah. So we'll see what Kaveh does when he's in, when he has his studio time. Shit. Man, I rise up, getting cake. Man, I told you I'm a rider. Check the weight, self-explanatory. What a day, what a day. What a day, what a day. What a day, what a day. I got money on my way. What a day, what a day. What a day, what a day. What a day, what a day. I got money on my way. I watch him run into the mouth. Then I watch him come back. Nah, nigga, you were
might slap you with a stack. Put a price on your head. 1 month and you dead. 1 week and you're gone. I got the money for that. I'd rather kill you on a song just to prove that I'm the man. Had to do it cause I can't. Guess I'm so sad I'm insane. In the hole they wanna beef. I find that shit so silly. You just a group in disguise. Wonder what you do at night. Couple grams for the dank. Couple grams for the swan. Tell them bitches adios. Yeah, I had to cut them off. I just found me a wifey. Low key, she's so feisty. She got values, she got morals. That's a quality chick. She came in my life, made a quality shift. Man, I rise up, getting paid. Man, I told you I'm a rider. I'm the youngest vet in the country. When I aim for something, I don't miss. Nobody can replace me. Yeah, you know my style is so priceless. Make my second language, my second nature. Yeah, I flip the script like a director. When I die, when I die, bigger. Legendary talking global figures. I'm international, fuck it. Got no limits on my bum swear. Getting more money for cold day. Ha låt oss, man.